Jeg er jo da direktør her på Eidsvoll 1814, men før det så var jeg jo da akademiker og skrev og forsket på Universitetet i Oslo og drev da med 1814 som mitt hovedfelt, og det var nettopp relasjonen til Sverige som er på en måte egentlig noe av det jeg har mest ekspertise på. Så det er dagen i dag. Vi tar bare en kjapp gjennomgang av dagens program. Det er altså vi fram til cirka kvart på, så snakker jeg om Karl Johan. Det blir en politisk biografisk skisse jeg gir. Så tar vi da fra kvart på tre, da kommer Geir Thomas Risaasen inn og snakker om kroning og kroningsregalier. Det er for å få fram veldig gode illustrasjoner på nettopp kroningsregalier og deler av Trondheim Domkirke og Trondheim fra tiden da Karl Johan ble kronet. Og så tar vi en benstrekk og gang opp til Riksdagen cirka klokka tre, før vi da cirka 15:10 begynner på en ny sesjon i Riksdagen om kroningsreisen i 1818. Deretter så går vi direkte over i en, vi får kalle en improvisert omvisning. Det blir i de rommene vi skal ruste opp som utstilling da i september senere i år, altså. Altså i Nordfløyen, de som da er tilstøtende til Rikssalen i nordlig retning. Og der vil vi tre av oss være med og guide videre og si litt om de rommene det er. Og klokken fire så skal arrangementet være slutt. Aller først, det er jo da selve anledningen for denne årets første 1814-forelesning, det er jo at det er 200 år siden at Karl Johan ble kronet til konge av Sverige og av Norge. Og det er nå to dager til at det er 200 år siden han ble kronet som konge av Sverige. Men 7. september, nei det er ikke helt riktig, nå tenker jeg 6 dager er det er 11. mai. Men den 7. september i 1818 så ble han da kronet til konge av Norge i Trondheim Domkirke, det som vi i dag kaller for Nidarosdomen. Min ambisjon her er å gi en generell biografisk skisse over hvilken aktør dette var, hva slags mann var det som kom hit til Norden og skulle styre oss, for å si det sånn, i de årene fram til sin død da på første halvdel av 1800-tallet. For det er helt klart at jeg tror det er vanskelig å kunne motsi det at Jean-Baptiste Jules Bernadotte, det er Nordens viktigste person i første halvdel av 1800-tallet. Jeg tror vi kan ikke finne en annen aktør som har så stor betydning. Og som jeg skal komme tilbake til, så er det nok de første årene som virksom leder, som operativ aktør, både i krig og fred, som gjør at han fortjener en slik benevnelse. Det er slik han ble jo da født i Pau i Sør-Frankrike i 1763, sønn av en sakfører, som mange sa. Oftest ble det sagt nedlatende, nettopp fordi han jo ikke hadde hatt så mye blått blod i årene når han da gikk inn i de kongeliges rekker. Han vervet seg i 1780 i den kongelige franske hæren, viste gode meritter der veldig tidlig og gikk jo da oppover gradene, men hadde et slags glasstak fordi han var av en lav byrd, slik at man ikke oppnådde de høyere offisersrekkene der, men når vi da får revolusjonen i Frankrike, så avanserer han raskere, og kommer jo da også på slutten av 1790-tallet inn i Napoleons rekker, når det er han som tar over, og blir også en del av hans regjeringsråd veldig tidlig. For dette er jo en tid som er, vi får kalle det både, dette er jo på en måte de siste årene for det vi kan kalle opplysningstid, det er like mye revolusjonstiden, men det er kanskje aller først og fremst Napoleons tid, dette vi er inne i nå. Fram til 1815 så er det jo han som dominerer, ikke bare på krigsfeltet, gjennom disse store hærmassene, altså disse levi en masse, altså de store massehærene, som egentlig var allerede blitt rekruttert før han kom til, men han greide på en måte å få til et system som gjorde at han ble uovervinnelig på marken. Han var ingen sjøkriger, men i hvert fall på landkrigsnivå så var han uovervinnelig i de fleste av sine, i hvert fall før han begynte å tenke å ta en tur mot Moskva, for å si det sånn. Det er også da, ikke bare Napoleons tid, og ikke bare opplysningstid og revolusjonstid, men det er også grunnlovstid. Det er en grunnlovsbølge som går i disse tiårene. Hvis vi begynner med 1787 selvfølgelig, den amerikanske grunnloven, og da gjennom tiårene helt fram til 1830-årene, så er det nye grunnlover. Mange av de faller etter at de har blitt konstruert, etablert, men
så det at mange av dem også faktisk blir varige. Den amerikanske en av dem, og den norske grunnloven av 1814 jo den som nest lengst levende i et praktisk politisk system. Og det klart at dette Napoleons tidsalder, den preger også statskunsten utover det å drive krig, nettopp gjennom hans ulike lovverk. Også innenfor kunsten så det jo det, både ampiren og disse små biene og mulige ting, som preger også. Dette en person som alle har en mening om i verden på den tiden. I de store europeiske byene så har man alltid et Napoleonsselskap, men har ofte også et anti-Napoleonsselskap. Så han var både likt og foraktet. Og dessverre får vi si, det vel også en konnotasjon som man også ser igjen i forhold til Bernadotte. Det var en person som var elsket og i noen sammenhenger også hatet. I Frankrike det fortsatt sterke meninger om Karl Johan Bernadotte, utifra det valget han gjorde da til å bli kronprins av Sverige. Men vi må også ta med oss vår egen historie i dette her sånn. Han ble jo en person som også satte veldig mye rammene for mye av den politikken som ble utviklet her i landet også. Og i denne tiden da, tiden hvor han også blir utnevnt og først da valgt selvfølgelig av den svenske riksdagen, men også senere kronet, så det at, at i Norge så det en omkalfatringstid. Det jo en unntakstilstand i disse årene fra 1807 til 1814. Før dette så har jo vi vært, altså vi som en del av Danmark-Norge, styrt fra København, vært heldige, vært kunne nyte godt av det å være i en nøytralitetssituasjon. De store handelspatrisiatene rundt omkring i norske byene gjorde seg rike nettopp gjennom det at vi var nøytrale. Men i 1807 så skjer da dette store skisma, vi blir med i Napoleonskrigene, og nettopp på Napoleons side etter bombardementet av København, som da britene sto for. De årene, jeg skal ikke si så mye i detalj om de årene på norsk jord, men det var jo da slik at det ikke bare var elendighet. Vi har jo selvfølgelig nødsår og kornnød. Henrik Ibsens Terje Vigen på en måte også hentet tematisk fra den tiden her sånn. Men vi har også en etablering av nye norske institusjoner, som man snakker om Norge som en politisk enhet. Norge blir også en egen styringsenhet i disse årene. Og det får man på alle mulige måter egentlig, både gjennom nye rettsinstanser, nye lokale foreninger, nye nasjonale foreninger. Norges vel kjenner vi jo som nok så ufarlig i disse dager, i våre dager, men i tiden det ble etablert, altså rundt 1809, så hadde det helt klart et separatistisk potensiale. Og da særlig siden Grev Wedel, som dere jo kjenner som lederen for Unionspartiet i 1814, var en drivende kraft i det, og var en av de som ønsket å vurdere andre alternativer enn det som vi kan kalle overhøyhet fra København. Vi fikk også et eget norsk universitet og andre institusjoner på den tiden her sånn. Men Karl Johan, og det er en person som står igjen her sånn, som jeg ikke har sagt noen ting om, og det han i midten, og det Christian August av Augustenborg, som da var på den tiden norsk øverstkommanderende. Han var en tysktalende dansk prins av blodet, som kom til å ende opp da med det nok så kontroversielle karrierevalget å bli svensk kronprins. Altså han gikk over til Nemesisen og ble kronprins og regjeringsleder for Sverige. Og det hadde jo med at svenskene hadde hatt et ulykksalig krigstog mot Russland og tapt Finland som det. Og det ble veldig sett på som at det var kongen, Gustav den 4. Adolf, altså den forrige kongen, som hadde ansvaret der sånn. Og det gjorde at de landeiende offiserselitene i Sverige, de tok grep og avsatte sin konge, og satte den gamle onkelen, Karl den 13., inn som ny konge. Men de trengte en mye mer aktiv, ambisiøs kronprins, og det ble Christian August. Han fikk navnet Karl August da i sommeren 1809. Og dessverre så hadde han et kort livsløp. Han allerede i mai 1810 så døde han. Og svenskene måtte ut på markedet igjen i anførselstegn for å finne da en ny kronprins, en ny regjeringsleder. Og det her at Karl Johan, som vi nesten ikke ser her, fordi han jo dette store, flotte kroningsbildet, midt i sentrum av dette bildet. Men Jean-Baptiste Bernadotte, han kommer da fra etter en overtalelsesprosess i Frankrike, hvor da blant annet Karl Mørner, Fabian Brede og andre har vært involvert fra svensk side for å overtale Jean-Baptiste Bernadotte, denne en av disse 16 feltmarskalkene som Napoleon utnevnte i 1804. Men det også det å si i forhold til Bernadotte, at han hadde
i disse siste årene som fransk feltmarskalk et mer og mer betent forhold til Napoleon. Det var ikke bare det at han hadde på den familiære siden hatt, vi får si, like interesser som Napoleon, nemlig gjennom da Désiré Clary. Men han hadde jo da vært i konflikt, særlig i forbindelse med Jena-Auerstedt-slaget i 1806, som, hvor det var kontraordrer, og det var ting Bernadotte helt klart var uenig med Napoleon Bonaparte om, og gjorde da det at han, det ble noe som ble faktisk i ettertiden sett på som nok til å stille riksrett mot Bernadotte, men det ble jo ikke realisert i det hele tatt. Men det ble en tiltagende konflikt mellom Napoleon og Bernadotte, som gjorde at han så nok mer den mer naturlige etter hvert å finne en annen yrkesvei, nemlig da å bli svensk kronprins. Og det gjør han da, i 5. november i Stockholms slott, så er han da blitt kronprins av Sverige, og er den nye aktøren. Vi ser til høyre der, Karl den 13., som da er konge. Han har nok ikke de ambisjonene å styre, så han lar, Bernadotte lar Karl Johan ta styringen for dette her, så det er på en måte en del av pakka som Karl Johan får når han kommer da til Sverige. Han stiger da ned i båten ved, det må jo være på ryggen, eller i hvert fall i Nordtyskland. Når han stiger ned i båten så er han katolikk, og jammen når han ankommer Helsingborg så har han blitt protestant. Det er jo også sjef, han har med seg en prest som da gjør noen grep der, og det tilpasser jo slik at han da i hvert fall er egnet som konge, eller som kronprins av Sverige. Dette, altså Karl Johan, som han nå er, hadde jo helt klart vist seg som en veldig styringsdyktig marskalk i Napoleons tjeneste. Det er en egenskap han tar med seg videre og setter i gang med en gang i forhold til Norge, i forhold til Sveriges rolle i det geopolitiske landskapet i Europa. Og det som blant svenske historikere kaller for 1812-årspolitikk, er jo kanskje en av de fremste bragdene hans. Det er selvfølgelig en bragd som vi i Norge har litt mer ulike smaker, litt ulike synspunkter på selvfølgelig, fordi Norge som enhet var en del av denne politikken, og kanskje ikke den mest sentrale driveren i det. Tsar Alexandra Russland, som dere ser her til venstre, han møtte han i Åbo på slutten av juli i 1812, nettopp for å underskrive traktater, avtaler om denne politikken. Og det sa at Sverige ikke skulle videreføre sin revansjistiske, antirussiske linje, men si at ok, vi tapte Finland i krigen mot Russland, det får vi akseptere. Nå skal vi på en måte tillate Russland å fortsatt ha sin forvaltning av den finske landsdelen, men vi skal kanskje kunne kreve Norge som en kompensasjon nettopp for det at vi, altså Sverige, blir med i krigen mot Napoleon på tsaren, på engelskmennene, prøyserne og østerrikernes side. Altså, bli med i en allianse mot Napoleon, mot at man får støtte for kravet på Norge. Fordi vi da, hvis vi skal si oss som en del av Norge, Danmark-Norge på den tiden, vi er jo fortsatt alliert med Napoleon, og skulle jo da se helt fram til sent 1813 at vi var på den tapende siden. Så 1812-årspolitikk er et veldig sentralt, altså hva skal jeg si, den tidligste politikken han setter i gang, men som kanskje er det som står igjen som den fremste bragden hans i hans statstjeneste, får vi si. Og denne tilnærmingen til Norge, det skjedde på veldig mange forskjellige måter. Han hadde selvfølgelig langs norskegrensen han hadde en helt annen form for tilnærming til det å ha et etterretningsapparat enn det dansk-norsk side hadde. Han hadde jo gode erfaringer med det fra Napoleons, altså tiden som marskalk i Napoleons tjeneste. Og det kom mye rapporter, han på en måte loddet ikke direkte stemningen selv, men han fikk i hvert fall jevnlige rapporter om dette her. Som for eksempel da denne fra sommeren 1813. Dette er fra Alder Sparre, som da er lenshøvding i det vestre Sverige. Han sender rapporter om at hvis man på en måte skulle for å lede en svenskvennlig politisk reisning i Norge, så ville det være den beste utveg at adressere seg til de av nasjonens valgte patrioter. Det såkalte selskapet på Norges vel, L'Assemblée de Bonheur de Norvège, et åkerbruksselskap som strekker seg over hele landet og som har sine huvudøverlegninger ute i Kristiania. Blant direktørerne får i underdånighet nevne av greve Wedel Jarlsberg og kammerherren Anker, var på hele nasjonens hopp hviler.
Denne, dette og mange andre slike, slike rapporter fikk Karl Johan inn til seg. Han hadde sine agentnettverk langs grensa og, og på en måte kunne hele tiden vite hva stemningene var. Det ble jo klart at den beste måten å kunne overta en del er å overbevise den parten som kan tas over om at det er den beste veien å gå. Det skjedde jo ikke, som vi vet. Fordi jeg skal bruke uforholdsmessig liten tid til meg å være om året 1814, men, men likevel, vi må innom det. Det er et veldig sentralt år også for, for Karl Johan, og det har jo særlig med Kiel-traktaten å gjøre. Altså den 14. januar, da, man, da Napoleon hadde, hadde på en måte, man så hvor det gikk etter slaget i Leipzig i oktober 1813, og hvor da selv Danmark-Norge også hadde gått tilbake på sin allianse, at man skrev under en traktat i Kiel, hvor det da i artikkel 4 står at Norge skal gis fra kongen av Danmark til kongen av Sverige som del av traktatsbestemmelsene. Og det er jo det er ikke Grønland, det er ikke Island, det er ikke Færøyene. Det er mange som har spekulert hvorfor det. Var det dårlige svenske forhandlere til stede? Visste de ikke om disse delene og så videre? Det skal jeg komme tilbake til, men jeg mener nok at det også er en tanke hos Karl Johan om dette her. Dette er en strategi han har. Han er ingen marineperson, han har ingen sjøkrigserfaring. Han vil se det som en varig destabilisering av sitt rike i forhold til særlig England. Så jeg tror jeg går litt i favor av Karl Johans egen politikk der, om at det var en bevisst valg, at han ikke ville ha Grønland, Island og Færøyene. Det er ikke skrevet i stein, og det vet andre som har mening om det, men vi får ta det. I tillegg så er det selvfølgelig det som skjedde da i 1813. Det kom da i Norge en som helt klart skulle opponere mot Karl Johans politikk, og det var jo kronprinsen av Danmark, stattholder, visekong i Norge, Christian Fredrik. Selvfølgelig i norsk sammenheng den viktigste aktøren i Norge, men en helt klart en motstander, en antagonist, får vi si, til Karl Johan. Og han ledet jo an dette norske opprøret gjennom året med da, vi får si, det største hendelsen her på Eidsvoll da i de seks ukene fra 10. april til 20. mai. Og med da etableringen av den norske grunnloven som resultat i den sammenheng. Men det var jo ikke, det var ikke slutten på historien fra 1814. Det som da skjedde etter mai, det var jo at først kom det ulike stormaktsrepresentanter for å forhandle med Christian Fredrik, for dette her stred jo direkte mot Kiel-traktaten. Dit kom man ikke at man fikk en løsning i fredelige former, og det ble krig. Og denne krigen var ikke særlig vellykket for Norges del, og vi tapte den etter om lag 14 dagers kamp. Og man gikk da inn i en traktat, en konvensjon, det vi kjenner som Mossekonvensjonen, men hvor man fikk en veldig viktig sivil seier, og det var nettopp at det var ikke, at særlig Karl Johan personlig, han gikk med på det, at nå var det ikke Kiel-traktaten som var det viktigste dokumentet, men nettopp 17. mai-grunnloven, her på Eidsvoll skrevet. At det skulle være det varige dokumentet som lå til grunn for alle videre samtaler, alle videre utviklinger, alle videre traktater som skulle berøre Norge. Så det var en stor seier. Og det hadde nok litt med tidsaspekt å gjøre, litt med det å gå motstanderen i møte og så videre. Og jeg vil si dette også er en del av den kompromisslinjen som Karl Johan hadde på flere fronter i dette året. Han kunne selvfølgelig ha gjort som han hadde gjort tidligere, og som hans tidligere sjef Napoleon gjorde, og feie over og si at ok, nå skal vi ta dere alle sammen og legge beslag på det. Men hva hadde skjedd da? Så han tenkte nok litt på konsekvenssiden. For eksempel ville han ha en norsk guerillakrig av alle den han hadde i Spania. Det tror jeg neppe. Det hadde man sett hvordan, hvilke lidelser det hadde påført, både lokalbefolkning og særlig den krigførende partene. Så det var ikke en veldig god løsning det heller. Så han gikk i møte med dette her med å gi gode betingelser for den fredsslutningen som skulle komme. Og de ulike prosessene som gikk. Det gikk jo da slik at man ble kalt inn en ny etter Mossekonvensjonen og abdikasjon til Christian Fredrik. Så gikk man da inn i en ny politisk prosess, en ny riksforsamling får vi nesten si, med da det såkalte ekstraordinære, det overordentlige storting på høsten, som da gikk inn i union, som gikk også inn og gikk gjennom de ulike paragrafene for å tilpasse grunnloven til en union med Sverige. Og da Karl den 13. Som øverste overhode for denne nye unionen. Men det er flere ting som ligger på det. Hvorfor kunne en, hva skal vi si, såpass
kapabel person som Karl Johan, som kunne nok ha kjørt inn sine veteraner, som både var bedre utstyrt, som var bedre forsynt, og også hadde bedre erfaring til å gå enda lenger inn i Norge og besette Norge på en annen måte. Hvorfor gjorde han ikke det? Og det har nok med ulike ting. Jeg nevnte dette med grillakrigen, men det er nok generelt det å komme godt overens, med de undersåttene man skal få seg i Norge, at det ikke var god taktikk å kjøre hardt på der. Og det var jo slik også at det var, konstitusjonen var jo på en måte lovet, dette hadde han gitt signaler om i hele 1813, i hvert fall på siste halvdel av 1813, om at Norge skulle få sin egen konstitusjon dersom Norge gikk inn i en eller annen form for union med Sverige. Og det er mange som også har spekulert på om dette faktisk var litt mer i overbevisningen til Karl Johan, at han jo som gammel revolusjonssoldat også hadde oppfatninger som samstemte mer med det nordmennene ville ha, det de hadde kommet fram til i den norske grunnloven, enn kanskje den mer aristokratiske stansgrunnloven eller stansriksdagsordningen som man hadde da i Sverige. Så det er jo en del av det. Og så var det vel det, nettopp det, at det å ha en annen løsning for Norge, at de ga en relativt fri da ettkammermodellen, altså Stortingets ettkammermodell, var jo veldig radikalt samtidig tatt i betraktning. Ok, vi hadde et lagting og et odelsting, men det var jo også valgt ut av samme forsamling, altså Stortinget. Og det ga den lovgivende forsamling veldig stor makt, relativt sett. Og det er kun noen små delstater i Tyskland som kan måle seg når det gjelder på en måte den radikale komponenten, hvor den lovgivende folkeforsamlingen har så mye makt som den norske. Og tidsaspektet betydde også mye for Karl Johan her sånn. Dette bildet til høyre er fra en litt dårlig kolorert versjon av Wienerkongressen. Det er da de ulike forhandlerne fra de europeiske statene, som da skal sette orden for det nye Europa etter 1815 og etter Napoleon. Så det var nok noen av de aspektene, i hvert fall, som spilte inn for at Karl Johan ikke gikk til en mye mer brutal linje, som han jo, i hvert fall han og hans medmarskalker hadde gjort i andre deler av Europa, helt klart. Og det er jo sånn at han, på grunn av dette her, det fløt ikke mer blod. Og det var jo de i Norge også som ville at det skulle flyte mer blod også, men det var på en måte også, et store flertall ønsker ikke mer lidelse. I 1817-1814 så hadde man utarmet seg selv, og det er helt klart at man går fra, for Karl Johans del, man går da fra dette Ponte Corvo, som ble på en måte det fremmede, det farlige, en Ponte Corvo var på en måte det symbolet han hadde vært om våren, til en mer en redningsmann for Norden. Og du kom, du så, du slo, du vant, så lød det rundt i fjerne riker. Du her utvungne hjerter fant et nordisk folk som aldri sviker. Ved slik erobling glad du er, og vi deg vinne evig kjær. Så det er jo litt annet enn de spottevisene som kom mot Bernadotte og mot Ponte Corvo da, om våren, da riksforsamlingen var samlet, både før og etter det. Så det var helt klart en omvandling av også den lokale offentligheten i Norge på dette her, gjennom alle de aviser og alle de smedeskrifter og andre ting som på en måte berørte den norske befolkningen i skreven format. Og så var det da å forvalte disse to ulike delene på best mulig måte. Sverige hadde da en ny grunnlov de også, den var jo fra 1809, men den var jo da stansdelt. Det var en helt annen grunnlov enn den norske. Så de lovgivende forsamlingene var veldig forskjellige, og man hadde også en regjeringsform som også var helt forskjellig. Og som for Norges del var splittet opp. Man hadde et regjeringsråd som var delt i to, hvorav 6-7 stykker satt i Kristiania, og 3 stykker satt i Stockholm. Den norske statsministeren, den første var Peder Anker på Bogstad. Han var den eneste som satt permanent i Stockholm, men så byttet de også på to av de andre som skulle byttes på fortløpende. Så det ble nok så uryddig landskap, og i tillegg så sendte man da en generalguvernør fra Stockholm til å styre den norske delen i tillegg. Og da, med alle de mulige påvirkningskanaler og det, hva vil si, det uforutsigbare elementet i denne regjeringsformen her sånn, gjorde jo at også, det er klart at på den ene siden så kunne Karl Johan styre mer etter eget forgodtbefinnende, men han fikk jo også kanskje motstridende råd. For det er virkelig klart at alle statsrådene, særlig på norsk side, var helt samstemte om hvordan skulle styres, og ei heller samstemte med Karl Johan selv. Og det han ønsket aller først og fremst, det var jo denne sammensmeltningspolitikken, som man da kaller for amalgamasjonen.
Altså det å få Norge og Sverige til å bli mye mer to like entiteter. Det var jo en politikk som det ikke var særlig stor støtte for. Aller minst i Norge. Det var nok ikke helt stor støtte, ei heller i Sverige på dette her sånn. Men særlig i Norge så kom det til en måte å prege de grunnlovsstridene og de stridene, særlig med det norske Stortinget, som skulle påvirke statsskikken og statsutøvelsen i de ulike i de årene og de ulike stortingssesjonene som skulle komme utover. Men det jo som jeg nevnte, Karl Johan hadde jo gått til skole hos Napoleon, og det gjaldt ikke bare krigsskikken som i åpen strid, men også hvordan man innhenter informasjon. Og et byrå som ble veldig sentralt var det såkalte Enskilda byrån i Stockholm, hvor han da hadde betrodde menn som da var nærmest hans etterretningsoffiserer i ulike forman. Det var bare det var jo folk som skulle da skrive oppbyggelige artikler om hvordan det stod til i Norge og Sverige i europeiske aviser. Det gjaldt også det på innhenting av informasjon i ulike. Veldig sentral der er Louis Marie de Camp, hans barndomsvenn fra Pau, som dere ser øverst til venstre der. En av de få franskmennene som ble med han inn i Sverige og som vanlig statsstyre her sånn. Han var særlig viktig i den nære kontakten. Det henger selvfølgelig med språkferdighetene å gjøre. For det er jo helt klart at Karl Johan, han mestret ikke hverken det norske eller det svenske språk, og var avhengig av oversettelse. Og det var veldig viktig for han, og hans sønn Oscar lærte seg språket, da blant annet av Nils Mulsberg nede til høyre som lærer. Men språkdimensjonen var viktig og en døråpner og et hinder for Karl Johan i ulike sammenhenger. Så derfor var det viktig med en betrodd mann som snakket det samme språket med den samme dialekten fra det samme området. Men han hadde jo også med seg viktige betrodde i svensk offentlighet. Per Adam Wallmark er den viktigste redaktør i flere svenske aviser. Han hadde jo da med seg Nils Mulsberg, den senere redaktøren av Morgenbladet, når det ble opprettet. Og folk som også ble sendt ut i felten ble da også viktige på en måte på å påvirke allmennheten og deres oppfatninger. Og der var Karl Røslein, som dere ser der, en viktig aktør i årene, blant annet i 1818 i kroningsåret, da han var sendt ut på bygda for på en måte å lodde stemningen. Han var mye på Hedmark, vet vi. Og det kom inn rapporter til blant annet om opposisjonsbladet i Norge. Det Nasjonalbladet var vel den mest opposisjonelle pressa i Norge på den tiden, som skrev ganske heftig og ærlig om hva de mente om Karl Røsleins bedrifter på landsbygda, særlig i Hedmark. Fordi det var helt klart at det, særlig utifra denne sammensmeltningspolitikken, som ikke var velkommen i Norge, så kom det en del politisk motstand. Og dette var jo på forskjellige fronter. Det er jo helt klart fram til 1818, før han selv ble konge, så hadde det vært allerede tilpasninger. Han tok ikke så store grep, men han på en måte fikk jo en del signaler om hva som skulle komme. Og på den tiden før han ble konge, så var det ofte disse generalguvernørene i Kristiania. Først så var det Essen, en gammel gustaviansk marskalk, eller han var på general, som styrte som generalguvernør. Før da Mörner tar over i to år, og så kommer da en av de store finlandskrig-veteranene, Sandels, og tar over i 1818 i kroningsåret. Og det er også en som på en måte er med på en litt strengere linje, hva skal vi si, Karl Johan blir mer på i det politiske, i det å påvirke politikken i praksis. Og det er helt klart at det er jo fra 1818, får vi si, så det får man også i grunnlovsforsamlingen i 15 og 16 også, men i 18 så får man på en måte, kommer det til syne dette her med at ja, Karl Johan ønsker nå, han har angret seg noe i forhold til de friheter den norske grunnloven har gitt, men han ønsker noen tilpasninger og noen tilstramminger, får vi si. Og det går blant annet på ytringsfriheten, på pressens frihet å gjøre, og noe han selvfølgelig får mye motbør på. Og det store klimakset, får vi si, i det kalde forholdet mellom det norske storting og Karl Johan, det er 1821. Det store, den grunnlovs... nei, unnskyld, stortingsforsamlingen i 1821, som er... ja, den er brutal. Det er også på den tiden, jeg har skrevet en bok om Peder Anker, det er jo den tiden han også rett og slett fiker til sin egen norske statsminister, Peder Anker.
Og det vel den eneste jeg vet som har fått en korporlig avstraffelse av, av Karl Johan personlig. Men det helt klart at her det den, som flere franske historikere kaller han, brushode fra Gascogne, som han blir ofte omtalt, kommer til syne. Men allikevel så han kald innimellom og får da opprettholdt sin langsiktige politikk, sine strategier, sine kompromisser. Så man må på en måte opprettholde for i det hele tatt at opprettholde en grad av stabilitet i begge unionsdeler. Så det kommer ulike prosesser som påvirker statsstyret i forskjellige former. Det vi kjenner, altså når det gjelder torvslaget som man kjenner fra i da 1828, det kommer veldig mye utifra 17. mai-feiringen og hvordan man på en måte markerer Norge som stat gjennom flagget. Men man har også andre prosesser som går. Jeg går litt tilbake til dette med 1821, for det et viktig år, og det var jo rett og slett fordi det hadde gått lang tid med ulike prosesser som hadde gått fra 1814 som man ikke hadde fått en løsning på, blant annet gjelden man hadde til Danmark etter et slags krigsoppgjør fra 1814, hvor da Karl Johan igjen og igjen hadde bedt om at nå må den norske regjering virkelig få gjort opp dette her sånn, og man krevde det på statsbudsjettet at dette skulle avklares. Men det var også andre ting som var med på dette her sånn, blant annet da denne saken som oppstod på grunn av en smugling i Bodø. Bodø-saken, nemlig at en brittisk smugler hadde nærmest blitt caught in the act med hva han hadde gjort, men så greide å vri det hele til å bli en diplomatisk krise, hvor da Karl Johan gikk i møte med britten og sa at ok, Norge skal betale for hva urett de har gjort mot denne smugleren. Altså en veldig urettferdig sak som ble et veldig nederlag for norske myndigheter også, fordi det var egentlig en ganske opplagt smuglersak som da ble omgjort til en diplomatisk krise, hvor da Karl Johan gikk inn på britenes side og gikk dem i møte. I tillegg så hadde man den såkalte adelssaken, som også var noe Karl Johan var imot, altså man ville oppheve adelskapet i Norge, noe det også ble gjort i 1821, men han var imot også det. Og den siste, altså det var flere saker som gikk der sånn. Det gikk i hvert fall slik at Stortinget ble såpass i harnisk, og det samme ble Karl Johan, at Karl Johan da også la en troppesamling på Etterstadsletta utenfor Kristiania, hvor han da bare ga skarpe skudd til svenskene, og de norske fikk ikke skarpe skudd. Og han fikk også kommandert inn krigsskip inn i Kristianiafjorden, som i hvert fall ble tolket som et press, om det var det hadde. Problemet er selvfølgelig at vi mangler jo de store dagbøkene etter Karl Johan, men det blir i hvert fall tolket som at han skal legge utilbørlig press på det norske Stortinget for å få gjennom sine synspunkter på dette her sånn. Så det gikk da i flere omganger slik at det ble kjølig, 1821 er absolutt det kaldeste punktet, men det var problematiske prosesser i flere år gjennom her. Blant disse som man hadde som allierte i begynnelsen, så falt jo de, sånn som i 1821, da både Grev Wedel og Peder Anker går ut av sitt, får vi si, lojalitetsbånd til Karl Johan, og sier opp begge to. Og de fratrer jo da henholdsvis som finansminister i Kristiania og norsk statsminister i Stockholm, da i 1821 og går av da i 22. Så han mister jo en del også viktige alliansepartnere i det norske politiske livet, som jo hadde på en måte vært med å bane veien tidlig etter 1814, etter det mirakuløse året i 1814. Men så litt tilbake, jeg skal ikke si så mye om dette, dette er det Geir Thomas som skal si mer om, men han blir jo da i 1818, hvis vi går til året 1818, først konge av Sverige, da 11. mai, og så da konge av Norge 7. september. Og det er jo helt klart, det ser jo forskjellen også i de to kroningsbildene her sånn. Dette her ligner jo mye på Napoleons keiserkroning 1804, mens det litt mer målstemte, det mørke Nidarosdomen, den har en annen, det er litt det er andre kommentasjoner som kommer fram her sånn. Personlig så liker jeg denne delen, den bonderepresentanten som peker litt sånn mistenkelig på sin sidemann med ordensgevalier og alt mulig. Et eller annet om det, for det er jo helt klart at året 1818 er ikke bare fest og kroning, det er også et politisk spent år. Og det henger sammen med at det på
ulike dalfører. Altså hele Norge var jo i tida etter 1814. Man hadde hatt det ille før selvfølgelig, med fantastisk eksponentiell utløp av, eller utvikling av, av inflasjon, av, av tap av inntekter på alle mulige måter. Men også årene etter 1814 er veldig ustabile. Man får også pålagt en del nye skatter. Sølvskatten av 1816 er jo en av de mer brutale. Men som mange, mange går med i et slags nasjonalt kollektivt løft for på en måte å komme seg over det og etablere en, en, en bankløsning for Norge som da skal gi en mer varig, varig fungerende stat. Den er det mange som reagerer på, og særlig disse bondene. Ulike bondegrupperinger rundt omkring på Østlandet er de som da samler seg i de såkalte bondetogene i 1818. Og det er to bondetog som kommer. De går gjennom de samme strøka som er veldig nære og kjære områder for meg. Det er Krokskogen i Nordmarka, hvor jeg jo kom fra. Så det er jo ting som da oppstår da i sommeren 1818 i forbindelse med stortingssesjonen. En av lederskikkelsene er denne personen, som ikke er et så veldig vakkert portrett av, men det er nå det vi har. Nemlig Halvor Hol på Nes, som jo var en slags igangsetter av dette her. Hans kollega Peder Aske, dette er jo storbønder som var så nært et aristokratisk adelsnivå vi kan få i Norge egentlig, når det gjelder da de gårdene og de omfangene av de vi har. Men Halvor Hol var en veldig viktig aktør. Og det de så, seg, de så særlig på den sølvskatten, at det var det store onde. De ville reversere den. Og de ville få inn frivillige innskudd i Norges Bank, altså for å få skape den sikkerheten som måtte være en frivillighet som var en helt annerledes enn det som Grev Wedel som norsk finansminister, og i og for seg Karl Johans med hans støtte, ville stå for. Så Halvor Hol var en viktig person. Halvor Hol og Peder Aske fikk jo da satt i gang mobilisert bønder i veldig mange ulike dalfører. Valdres, Hallingdal, Ringrike, Sigdal, det er nok de viktigste, det er vel noen fra Telemarks side sin også, men det er disse nære områdene. Han har jo sine egne på Hedmark også, men det er noe slik det at det er de som er nærmest som bærer børn, og det er Hallinger, Valdresinger og Ådølinger fra Ringrike som er de som i hvert fall i kildene går gjennom som de som kjører på. Og så kan man spørre seg, er det egentlig så veldig mye de kjører på? Det er da to bondetog. Først så samler de seg i Jonsrud i Lomdalen i den 29. august. Formålet er jo å tale med kongen, som de sier. Men han var jo faktisk da på den gode vei nordover til Kroning i Trondheim. De fikk jo da gjennomført noen forhandlinger, litt da med en stortingsmann, Gudbrand Tandberg fra Ringerike, og Fogden Tams fra området der, og så hadde de noen korte samtaler også med finansministeren Grev Wedel. Men det som skjedde var jo at de ble overtalt til å vende hjem, og det var jo da omtrent en 400-500 mann, men, og det var ikke snakk om noen skarpe skudder eller noe sånt, men de ventet jo hjem da. Men allikevel, det var en slags uforrettet sak, så det ble da mobilisert til et annet bondetog, nummer to, 14 dager senere, hvor da de samlet seg på Sundvolden, og det var jo da, nå hadde de på en måte prøvd med samtaler, så nå skulle de på en måte sette seg i respekt og gå mot hovedstaden, mot Kristiania, mot Stortinget, og for å få da dem til å endre denne finans- og skattepolitikken. Og de var jo omtrent den samme mengden, 400-500 mann, som da ble møtt med 160 soldater og to kanoner, som da ble utkommandert der for på en måte å stoppe dette her sånn. Og da, kort tid etter, så ble det, eller de ble satt under prosess, mange av disse her sånn. Det var en som het Fredrik Lene i Hole Prestegjeld, som ble sett på som en av de viktigste aktørene i dette her sånn. Men det ble jo på en måte helt klart sett på som et angrep på den politiske orden, mot sikkerhet, mot stabilitet. Og disse ble jo da lagt i jern, veldig mange av dem. Så kan man spørre seg da, var dette et ordentlig bondeopprør? For det var jo egentlig bare det vi snakket om nå. Altså bondetogene har nok kanskje blitt oppjustert litt i norske historiebøker tidligere, men det var to bondetog det snakket om. Og det er jo ikke noe sånn veldig stor tradisjon for samlet nasjonale opprør i Norge. Man har jo selvfølgelig de som,
samlet seg rundt Hauge, men det var jo ikke akkurat noen militante holdninger der sånn. Man hadde jo hatt ulike oppstander i forbindelse med Strilekrigen 1765 og Lofthusreisningen på Sørlandet i 1787. Men det var på en måte begrenset lokalt, det var mot lokale embedsmenn, eller hadde i hvert fall en begrenset form, ikke et stort nasjonalt opprør. Så når man går mot hovedstaden så har det litt mer tyngde, men man mener fortsatt at dette ikke var det samme her. Og det var store svakheter ved det. Det var en spredt organisering. Det var veldig uklart hva som var måloppnåelsen. Noen snakket om at de skulle hente gull. Noen mente jo at de bare skulle oppheve skatter og avgifter, så det var på en måte veldig uklart. Man hadde ingen ledelse som sådan. Selv om denne Fredrik Lenes fra Hole hadde en rolle som en koordinator, så var det på en måte ikke en stemme som talte til Fogd og til andre myndighetspersoner man møtte. Og det var også satt igjennom med ganske mye sånne trusler fra ulike deler. Det var særlig Hallinger, Valdresinger og Ådørninger som kommer igjen, som har på en måte utøvd press mot andre bondegrupperinger. Særlig i Hole Prestegjeld og Ringerike og rundt der sånn, så var det disse som kjørte på for å få flere med. Og så var det slik at Halvor Hol, han møtte jo aldri, og hedmarkningene de uteble. Og det gjorde nok at den store impacten, den forsvant egentlig. Man fikk ikke den mulige mobiliseringen som en sånt bondetog kunne ha fått dersom man gikk breiere ut og hadde større oppslutning. Så det gikk jo ut i mer eller mindre i sanden, og selv om det dras fram som en sånn et viktig, hva skal vi si, et tegn i tiden på at den politiske orden i Norge i hvert fall ikke var satt, det er jo helt tydelig, så er det likevel ikke, hadde den kanskje ikke så mye påvirkningskraft som noen andre har hevdet. Det som da skjer med Karl Johan utover, jeg skal nå begynne å lande litt, så det viktigste er på en måte, det er mange meninger som jeg har sagt. Karl Johan er kontroversiell for mange, det er mange som mener at han på en måte har hatt, særlig i Frankrike, at det var et forræderi å gå mot, altså bli kronprins i en annen stat som gikk til krig mot Frankrike for eksempel. Og det er også i Norge sett på, særlig gjennom denne kampen for amalgamasjonen da, og hans ønsker om å endre grunnloven i etterkant. Det er noe som på en måte også har kommet kritikk mot. Men det som på en måte er det viktigste her, det er jo hans bragde tidlig i sin periode, særlig gjennom dette med 1812-årspolitikken, at han skaper et fred for Norden. Det er sånn Pax Nordica-dimensjonen dette her, sånn. At man har vært i krig med Sverige i 200 år, og så har man, etter dette skjer, så er det på en måte fred i 200 år, og vi håper så lenge det skal være, som mulig, selvfølgelig. Men det er nok den viktigste dimensjonen. I tillegg så har vi jo det faktum da, at han greide å kompromisse seg gjennom 1814, både gjennom og det å forkaste sin egen traktat, altså Kiel-traktaten. Han kompromisset først bort da Grønland, Island og Færøyene, men også da det med å la da den norske grunnloven anno 17. mai 1814 være det førende dokument gjennom, og gå nordmennene i møte på det. Det er også en vi får si, en bragd, sånn at han kunne ha løst den saken på en helt annen måte. Jakob Weibull er en svensk historiker som setter denne lappen på han. Katt blant hermeliner, og det er klart, han hadde ikke blått blod, han ble nok sett ned på av ulike deler av kongehuset i Sverige blant annet. I Russland, mener jeg. Der var det noen som så ned på han, det var andre også som hadde sterke meninger om han. Britene kom aldri helt overens med Bernadotte eller med Karl Johan heller, så han var ikke populær i alle hovedsteder rundt omkring. I Norge så skjedde det helt klart en omveltning da av omdømmet til Karl Johan i løpet av 1814. Og det hadde jo særlig med håndteringen av sommeren igjennom, at han på en måte, jo, han går til krig, men det er en fredsslutt, det er en relativt ublodig krig, når vi tenker Napoleonskrigen og revolusjonskrigen under ett, men også da en god løsning til slutt for Norge. Og så greide han da å holde den nordiske halvøy samlet, og han skapte også et varig monarki. Han skapte også et varig demokrati, han la utvikling for det også, gjennom den tilslutningen. Og i tillegg så får vi også si at han har også greid å modernisere monarkiet som en del av statsstyret også, ved å bringe mer borgerlige elementer. Altså, Karl Johan, han åpnet opp ritualene, hofflivet, på en helt annen måte enn det de gustavianske og de tidligere kongene hadde gjort.
Han lot også sine barn omgås mer med borgerlige, og også gi dem en utdanning i mer borgerlige kretser. Og i tillegg så var han mye mer offensiv og kanskje sterkere hos Oscar og Carl og Oscar den annen etterpå, at man tok aktivt del i borgerlige foreninger, i foreningslivet, i den lokale og nasjonale offentligheten i begge land. Så det er også en del av det. Sånn sett så vil jeg gå fra katt blant termeliner til at si at han heller er nok, han er Nordens strateg, at han la så mye grunnlaget i sin tidlige periode. Det skal helt sies at han fulgte ikke opp, han kunne ha gjort mer etter 18-20-årene. Der var det nok viktigere det å skape stabilitet, konsolidere det hele, men at han på en måte gjorde så viktige ting fra 1812-årspolitikk gjennom 1814, at han må nok kalle det som kanskje Nordens fremste strateg. Og med det så skal jeg rett og slett takke for meg, og gi ordet videre til Geir Thomas. Takk skal du ha.